Nå det endelig desember, og kveldene mørkere enn før. Fra 1 til 24 teller vi ned, og gleder oss sammen til det som skal skje. Så bli med meg disse dagene i desember, når jeg åpner en dag i min julekalender. Jeg våkner av meg selv i dag, jeg. Det stille og rolig i huset. Mamma og pappa har også ferie nå. Ute det fortsatt mørkt. Men det det jo ofte i desember. Jeg går ut i stua, ser etter pakken min. Men det ligger ingen rød pakke på bordet. Har de glemt det? Mamma, hvisker jeg inn på rommet til mamma og pappa. Pappa, sier jeg litt høyere. Ingen av de svarer. Har dere glemt kalenderen min? Roper jeg høyt. Og nå hopper mamma og pappa opp fra senga. «Hva skjer?» roper pappa. «Kalenderen min!» roper jeg tilbake. «Åh», sier pappa, så ler han litt. «Du kan ikke pakke opp denne selv i dag. Du skal få den etterpå.» «Hæ?» sier jeg. «Hvorfor ikke?» «Bare vent litt da, til vi har våknet litt», svarer han. «Men jeg vil jo ikke vente.» Jeg venter jo hele desember, jeg. Jeg venter på julaften, på pakker og på nissen. Jeg venter på lange, late dager og på kos og på at julen skal komme i gang. Men jeg vil ikke vente på kalenderen. Den skal jo komme hver dag, uten at jeg trenger å vente. Jeg sier alt dette til mamma og pappa også. Jeg har nesten tårer i øynene. De gir meg en klem. Det klart det kjedelig å vente. Sier pappa. Men ventingen også en del av julefeiringa. Det har de rett i. Jeg tenkte jo på det her om dagen. Men det ikke så lett å tenke sånn når jeg skuffa. Kom, sier pappa. Vi går ut i stua, og ut av skapet tar han fram en stor rød pakke. Denne kan du ikke bære selv, sier han og legger den på bordet foran meg. Jeg veldig nysgjerrig nå. Hva kan det være? Forsiktig, sier pappa når jeg begynner å pakke opp. Snart ser jeg hva det er. Det en øks. Oi, sier jeg. Jeg rører den ikke. Den helt sikkert skarp. Jeg veldig nysgjerrig på hva vi skal gjøre med øksen. Ja, nå kan du gjette hva vi skal, sier pappa. Jeg tenker litt. En øks bruker man jo til å dele opp ved. Kanskje vi skal hogge ved, spør jeg. Nei, ikke helt, sier pappa. Så kikker jeg meg rundt i stua. Vi har julelenke og nisse i vindusposten. Vi har en stor stjerne som lyser i vinduet. Vi har pepperkakehus. Men det jo en ting som mangler før det kan bli ordentlig jul. «Juletre!» sier jeg. «Vi skal jo hogge juletre!» «Det skal vi», sier pappa. «Det bare å kle på seg.» «Jeg tenker at vi bare skal hogge et tre ute i skogen ved blokka der vi bor, men det kan vi ikke», sier pappa. «Tenk om alle gjorde det. Da hadde det jo ikke vært noe skog igjen.» «Nei, vi skal ut og kjøre, skjønner du. Mamma har leid bil i dag.» Det litt for vanskelig å ha med seg et helt tre på bussen. Vi kjører til en gård ikke så langt unna. Bonden kommer ut og hilser på oss, og så tar hun oss med bak låven og litt innover i skogen. Plutselig ser vi at skogen forandrer seg. Det står plutselig mange, mange juletrær på rad og rekke. En hel skog av bare juletrær. Da det bare å velge seg et tre, dere. Sier bonden. Så står vi der alle tre. Jeg kikker på alle trærne. Juletreet må være litt høyere enn pappa omtrent. Vi kikker og kikker. Men jeg synes det så vanskelig å velge.
De så fine alle sammen. Men de ligner så veldig på hverandre også. Hvordan kan vi vite hva som juletreet for oss? Og da ser jeg det. Helt i utkanten av skogen står det et tre litt for seg selv. Og det har til og med to topper til å feste stjernen i. Men du da, sier mamma. Kan vi ikke ta et tre med én topp da? Det jo sånn juletrær skal se ut. Men jeg har bestemt meg. Det der juletreet vårt. Det jo ingen som kommer til å velge det treet, sier jeg. Det står sånn alene og kanskje litt annerledes. Men det jo fortsatt et kjempefint juletre. Faktisk dobbelt så fint med to topper. Pappa sier ikke noe annet. Han bare går mot treet med øksen, og like etter ligger treet på bakken. Det det fineste treet vi noen gang har hatt, sier han og blunker til meg. Mamma ser på treet. Å ja, nå ser jeg det ja, sier hun. Bra valg. Bonden møter oss på veien og helt enig med meg. Det juletreet har ventet i flere år det, på at noen skulle se akkurat hvor fint det God jul, sier hun. Vi legger treet på taket og kjører hjemover igjen. Pappa setter treet i boden og øksen på plass igjen. Nå det ikke lenge til julaften. Det leggetid nå, visker pappa. Det leggetid nå, visker mamma. Natta da, mumler jeg. Jeg lukker øynene og vet at i morgen det en dag nærmere jul. Nå det endelig desember, og kveldene mørkere enn før. Fra 1 til 24 teller vi ned, og gleder oss sammen til det som skal skje.